Musikkstilen vi spiller episk ekstrem metal, som veldig nært beslektet med black metal. Men det litt mer melodiøst og veldig inspirert av filmmusikk og store fantasyfilmer og sånne ting. Det siste året så har vi spilt ca. 150 konserter i USA, Østeuropa, Europa og ja, litt rundt omkring. Så har vi vært de siste månedene i studio og spilt en ny plate som kommer til mai. Siden vi fra Trondheim så blir jo Ørlandet nesten som å spille på hjemmebane. Vi har meldt oss på Grand Prix for å bryte litt grenser og for å nå ut til et publikum som vi sikkert ikke når ut til ellers. Låta vår heter The Dragontower. Den skrevet av Arndt, og teksten skrevet av Kalessin. Melodi nummer 7, Keep of Kalessin. From your own color.